Ja, da er valgkampen i gang. Hvordan føles det? Jo, det er med blandete følelser. Vi må jo komme i gang, men vi er jo ikke riktig klare. Men vi må bare forsøke, rett og slett. Ja. Hva er de viktigste sakene fra Arbeiderpartiet i Haugesund? De viktigste sakene er jo å få orden på økonomien. Og derigjennom å få gjort noe med arbeidsledigheten. Så derfor er næringspolitikk viktig. Det er også viktig med helse og omsorg som alltid. Både med sykehjemsplasser, men også med arbeidsforholdene til de ansatte. Og ikke minst samferdsel med... Vi må passe på at Karmsundsgaten ikke blir en firefelts motorvei, men en kollektivgate og en flott gate for syklister i den fine byen vår.